Velkommen til modul 10, digitale hjelpemidler for personer med ulike typer vansker. I denne modulen skal vi se på hvordan teknologi kan gjøre hverdagen enklere for personer som har ulike vansker eller handicap. Enten det gjelder hvordan du gjør i det private, eller hvordan du fungerer i arbeidslivet. Vi skal se på hvordan teknologien gjør at handicapet enten blir mindre, eller kanskje av og til forsvinner når vi tar teknologi i bruk. Vi skal se på hjelpemidler for blinde og svaksynte, vi skal se på hjelpemidler for personer med fysiske utfordringer, vi skal se på hjelpemidler for døve eller tunghørte, men først og fremst så skal vi se på digitale hjelpemidler for elever, personer med lese- og skrivevansker. Jeg har selv dysleksi, og jeg skal dele en del av mine erfaringer i denne modulen. Vi har valgt å dele inn hjelpemidlene i fem kategorier. Først ut er ordforslagfunksjonen. Det vil si at du begynner å skrive et ord, og så gjetter datamaskinen på hvilket ord du skal skrive. Andre ting vi skal se på, det er opplesning av digital tekst. Det er sånn at jeg har alltid ønsket meg en sekretær. Nå har jeg endelig fått det i at datamaskinen kan lese opp teksten på skjermen for meg. Og en annen ting en sekretær gjør i vanlige tilfeller, det er jo å skrive ned. Og det kan du også få i den tredje kategorien, det som kalles for talegjenkjenning. Det er rett og slett at vi kan snakke til datamaskinen, og datamaskinen skriver ned det vi sier. Så har vi en fjerde punkt som heter tekstgjenkjenning. Det vil si at du kan ta bilde av en tekst, og enten få den lest opp, eller få den redigerbar slik at du kan fortsette etterbehandlingen, for eksempel i Word. Og kanskje viktigst av alt, det er femte punktet, som er gode digitale arbeidsmåter. Noe du stiftet god bekjennskap til i modul 9, digital studieteknikk. Vi skal også se på hvordan man bruker universell utforming og hvorfor. Universell utforming, det handler om at man gjør ressurser tilgjengelig for alle. Og sist, men ikke minst, vi skal se på bruk av lydbøker. Enten det er for at du skal tilegne deg kunnskap gjennom å høre på lydbøker, eller hvordan du får tilgang på lydbøker, eller hvordan du faktisk lager lydbøker selv.